Hei! Da Norge stengte ned 12. mars, så måtte dessverre ombudet avlyse et planlagt møte om aktivitet og redegjørelsesplikten. Og derfor så er jeg så glad for at vi nå har anledning til å tilby dette som en digital versjon, og at dere skal være med på det. Veldig mange bedrifter, ser jeg, er opptatt av å ha godt likestillingsarbeid og leter etter gode verktøy for nettopp dette. Aktivitet og redegjørelsesplikten er et sånt verktøy. Det er et lovbestemt verktøy, og det er et verktøy som vi hos ombudet har fått i ansvar å veilede om og føre type tilsyn med at bedriftene etterlever på en god måte. Jeg tror at morgendagens vinnere i norsk arbeidsliv er de som setter likestilling høyt på agendaen. Det skaper, tror jeg, og vi har mye kunnskap også om dette, gode og fornøyde arbeidstakere, som igjen gir bedriften gode søknader for å jobbe i bedriften. Likestillingsarbeid er nyttig for samfunnet. Det er veldig viktig for den enkelte, men det er også veldig viktig for bedriften. Så lykke til med dette møtet.